har så dilla på den här. Det är stor forskjell på lek och alvor. Men sån stämning ska vi gå ha här idag. Okej, okej. Jag vet att det har varit borta i över en uke, men som jag sagt till er så driver jag jobbet med ett annat projekt på sidan som är färdig om bara någon uker. Och som jag glömmer mig sånt att fortälla om, men det är därför jag är så aktiv. Så när jag på något sätt prövar att ha lite grann fri så prövar jag att göra YouTube när jag har energi till det och så måste jag prioritera kärleken min. Så jag blir lite grann borta från YouTube lite här och där, men noen uker dere, så er jeg på fullt gir igjen. Jeg skal i hvert fall nå sette i gang med en etterlengtet Q&A. Det var jo en periode hvor jeg hadde Q&As en gang i måneden, og jeg savner det litt. Liker å catche opp, vi får en slags vibe her, du og jeg, vi blir venner. Dere har i hvert fall mange nye spørsmål hver gang jeg ber dere om å stille spørsmål, så let's go! Er det noen spesiell grunn for at du vil være så åpen som du er? Om det er. Jeg har vært åpen om meg selv så lenge jeg kan huske, og da jeg begynte å skrive blogg tilbake i 2009, hvis ikke tidligere, det var vel da jeg fikk angstdiagnosen, tror jeg. Det var da jeg begynte å skrive om det på bloggen min. Jeg likte veldig godt å skrive, og jeg fikk gode tilbakemeldinger på det, og jeg fikk kontakt med mennesker som hadde det på samme måte som meg, så jeg følte at jeg hjalp å skrive om det, og jeg følte at det hjalp når jeg fikk tilbakemeldinger på det. Etter hvert som kanalen min også har vokst, så får jeg flere og flere tilbakemeldinger på det, og jeg har sett de siste tre årene, hvor mye det har hjulpet andre. Jeg tar ingen skade av å dele meg, og hvem jeg er nå, og hvem jeg var, så for meg så kommer det bare godt ut av det. Og jeg vet at jeg treffer ganske mange, og jeg vet at det treffer ganske mange. Hva syns du om X-deltakerne? Er det programmer jeg ikke ser på, så er det X on the Beach, og det er Paradise Hotel. Jeg er så splittet. Fordi at på YouTube så vil jeg være et godt forbilde, jeg vil være sunn ungdom som forteller alle at alle er fantastiske som den er. Samtidig så savner jeg å være bitchen eller. Fordi selv om man har det syn man har på mennesker om at alle skal bli godtatt for denne mer, så er det ikke alt man tenker sånn. Dere skjønner kanskje litt hvor jeg vil igjen. Men jeg vil ikke støtte opp under programmer som er med på og fremme idioti. Jeg vil ikke være med på å støtte programmer hvor det er så insane mye kroppspress. Jeg vil ikke støtte opp under folk som etter hvert blir influensere om du bare henger da fast i mediekroken, og som har som eneste mål å synge enten drittmusikk eller å posere for tannblekning eller brun uten sol eller ting som skal gjøre deg finere, fordi majoriteten av disse menneskene, det er kun dette som står i hodet på dem. Og det gjør meg kvalm, rett og slett. Det gjør meg kvalm. Jeg skal ikke dømme mennesker som liker å se på dette. Kanskje litt. Jeg har selv gjort det for noen år siden, men så har jeg prøvd. Jeg får det ikke helt til å stemme. Hva jeg syns om de? Det eneste jeg syns er at jeg er dritt lei av å se de samme fjesene. Om igjen, om igjen, om igjen. De står for det samme, de sier det samme, de ser ut som de samme. Og det, Norge begynner å gå tom for airheads. Hvordan går det? Thank you. Det går bra. Det er mye som skjer nå. Ikke nødvendigvis følsom i følelsesregistret, men det er mye jobb. Jeg er ikke så vant til at ting skjer litt her og litt der hele tiden, så jeg blir veldig sliten av det, så jeg sover jo mye, stakkars kjæresten min. Han trodde han fikk seg den. Partybomba, energibombe, kjæresten, hallo! Og så ligger jeg bare og sover. Har jeg noen søvnproblemer, tror jeg? Jeg har faktisk veldig lyst til å dra på sånn søvnklinikk for å sjekke om jeg får for lite oksygen. Men det går veldig fint. Jeg er flinkere til å tenke over meg, og jeg er flinkere til å ta vare på de og henge med de vennene som er bra for meg. Har du noen planer for våren? I så fall, fortell. Jeg har jo veldig lyst til å reise. Altså, jeg har lyst til å reise utenlands, men sånn blir det jo ikke. Eller, man kan jo, men man gjør jo ikke det. Da er man jo dum i huvudet om man gjør det. Jeg vil ut. Jeg vil sitte på gresset og grille og drikke en pils. Det er det jeg har lyst til. Og når det er det du har mest lyst til, da har man det kjedelig for tiden. Jeg vil spille bowling igjen, jeg vil spille minigolf igjen, jeg vil være sosial. Jeg savner mennesker. Hva er det beste og verste med ADHD? Det er vanskelig å finne det beste og det verste. Det verste, det er liksom litt flere ting. Jeg klarer ikke helt å på en måte rangere det, for det har jeg ikke gjort før, så jeg har ikke tenkt noe over det. Det verste med ADHD, det må være humørsvingningene. Ikke bare er det slitsomt for de rundt meg, men det er også veldig slitsomt for meg, fordi selv om jeg ikke vil være bitch, så er jeg bitch.
Jeg glemmer ting også veldig lett, og det er også sykt frustrerende at jeg alltid er avhengig av å skrive det ned på telefonen. Men det glemmer jeg også. Roter bort ting, nøkler og kort og sko, og jeg blir utrolig fort ukonsentrert. Å stå i kø? Nei. Det beste med ADHD er mye enklere. Noe av det beste for meg er når jeg først blir opphengt i noe, hvis det er noe jeg synes er gøy, sånn som for eksempel YouTube, så gir jeg alt av meg selv. Jeg holder ingenting tilbake, jeg finner alltid på nye kreative ting. Nå vet jeg det beste med ADHD hva det er. Det er alltid et super foran følelsene til en person som har ADHD. Men er man glad i noen, så er man 110% glad i en person. Men jeg flytter fjell da, for de som jeg bryr meg om, og jeg bryr meg så ekstremt mye om de jeg bryr meg om, og jeg gjør alt for de. Kan du ha video med typen? Det er veldig mange som spør om dette her, og det forstår jeg. Jeg har selv valgt at jeg ikke vil vise han, og det er det flere grunner til, som for eksempel at jeg vil bevare hans privatliv. Jeg har hatt offentlige forhold før, og jeg har ikke fått den respekten jeg fortjener fra mine daværende følgere, som prøver seg, og så videre, og det er veldig sårt for meg. Jeg vet veldig godt hvor jeg har kjæresten min, men jeg vil ikke at han skal få masse meldinger, og jeg vil også at han skal få ha sitt liv i fred, uten å få meldinger og følgere og alt sånt. Men vi får se hva fremtiden bringer, men planen min fremover nå er ikke å vise han. Når mistet du jomfrudommen din? Hvis det er tidlig, så beklager jeg for å spørre. Dere er jo tøffelige da. Jeg var 15 år, det var sommeren til jeg ble 16 i november. Jeg hadde hatt et forhold sammen med en fyr i ett år, så jeg følte at det var veldig riktig, og jeg er veldig glad for at det ble på den måten. Hva er din største frykt? Det er trist å si det, men min største frykt er å dø, eller at enten vennene mine eller jeg får ALS. Hvis du har en dårlig dag, hva gjør du for at dagen skal bli bedre? Trenger tips. Enten så sover jeg, eller så har jeg sex. Sex hjelper veldig på humøret. Hva er meningen med livet? Meningen med mitt liv er at jeg skal jage etter følelsen av å være lykkelig. Men hva vil det si å være lykkelig? Vil det si at jeg smiler hver dag? Vil det si at jeg danser i dusjen hver dag? Kjøper hus? Få barn? Meningen med mitt liv er vel at jeg skal være meg selv hele tiden og hjelpe til så godt som jeg kan hele tiden. Støtte vennene mine, være der for vennene mine hele tiden og hjelpe de å vokse, hjelpe de å se seg selv som et bedre menneske, hjelpe de å få seg selv til å bli et bedre menneske. Meningen med mitt liv er at jeg aldri skal slutte å prøve å nå mål. Jeg skal aldri stoppe å utfordre meg selv. Så det kan være meningen med mitt liv. Hva er meningen med ditt? Man kan jo lett finne ut av hvem du er kjæreste med, hvis du for eksempel leier eller bare er med en gutt. Hahaha. For det første, hvis jeg skal få meg en kjæreste, så betyr ikke det at jeg da skal begynne å leve livet mitt inne på rommet mitt. Jeg er ikke Kim Kardashian som prøver å gjemme at jeg er sammen med Kanye igjen. Selvfølgelig kommer det til å komme folk bort om jeg går og leier han, og de sier, er du kjæresten din, Nelly? Og han sier ja. Det er ikke problemet, for da er det en og en og en som kommer bort, i stedet for at jeg viser han på YouTube for 100 000 mennesker. Det er en viss forskjell. Hva syns du om at Isabel har vært i fengsel? Dette er jo en av de spørsmålene som jeg har fått veldig mye, men som jeg har valgt å ikke uttale meg om, fordi jeg vet at situasjonen har vært veldig ekkel for Isabel. Men nå så har hun på en måte eid det. Hun har stått opp for det hun har gjort. Hva jeg syns om at hun har vært i fengsel? Jeg syns jo det er forferdelig. Isabel ringte jo meg ganske kort tid etter at det ble snakk om fengsel, og jeg så hvor mye hun angret på ting som hadde skjedd, men at hun var klar for å på en måte stå opp for seg selv. Og jeg er veldig stolt av måten hun har gjort det på, og jeg synes det er veldig spennende at hun har skrevet en bok, og jeg synes hun fortjener å fortelle sin historie fra sitt ståsted. At hun på en måte tar tak i den situasjonen selv, enn å gjemme seg fra folk som slenger dritt. Jeg synes det er trist og grusomt at hun har vært i fengsel, men hun har ordnet opp for seg. Det er det eneste rette å gjøre, og det er jeg veldig glad for at hun har gjort og er ferdig med nå. Nå har hun fått skrevet boka si, og jeg håper at dette legger ting i litt peace for henne nå, at hun får litt mer indre fred. Det fortjener hun. Hvordan takler kjæresten din at du har ADHD? Skal vi spørre han. Da har vi spurt han om det, og så hopper vi videre til neste spørsmål, så vi venter og ser hva han sier. Hadde kjæresten din sett YouTube-videoene dine før dere ble sammen? Eventuelt var det flaut? Vi matchet på Tinder, og så etter mye om og men, så spurte han meg om hva jeg jobbet med. Og det her er jo, altså jeg har jo aldri vært glad i å skrive til folk jeg ikke kjenner om hva jeg driver med. I hvert fall hvis det er noen jeg prøver å imponere, fordi her på YouTube så ser jeg sånn her ut.
I know, embrace it, embrace yourself. Men når du matcher med en superhunk, så ikke det det første du har lyst til å si da. Så jeg sa til han at jeg drev med videoklipping. Og så spurte han meg klipping av hva slags videoer da. Så sa jeg nei, bare... Nei, og så stilte han noe mer spørsmål. Og så bare droppet jeg svar på det. Og så sa han sånn, skal du overse det? Og jeg bare, faen. Men så endte jeg opp med å ikke si det. Av en eller annen grunn, så klarte jeg å slide unna. Men så skrev han til meg noen dager senere, jeg fikk høre på jobben at du var YouTube-Nelly. Og jeg bare, nei! Så det var jo et veldig stressmoment for meg, og jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle reagere. Men han hadde respekt. Han så ingen av videoene mine. Han har sett noen nå, fordi jeg har vist det til han. Fordi jeg fremdeles er usikker. Hva er dine tips for å nyte livet mest mulig? Det er å gjøre ting som tar tid. Som for eksempel, fylle opp badekaret, stå lenge i dusjen, lag et godt måltid og spis det. Altså... Sånne ting hvor du faktisk kan sitte og kjenne på at du lever. Jeg er utrolig dårlig på å leve i nuet. Og når jeg først prøver å leve meg inn i nuet, så tenker jeg sånn, er jeg i nuet nå? Hvordan er det egentlig å være i nuet? Kjennes det sånn her ut? Nei, men nå overtenker jeg, nå lever jeg jo ikke i nuet. Kanskje jeg skal sette på litt meditasjon? Nei, men da avbryter jeg det å leve i nuet, men jeg lever jo ikke i nuet. Altså, jeg er veldig sånn. Men hvis jeg gjør ting som tar tid, som for eksempel å sove, så kjenner jeg på det å leve. Og det er et godt tips til å nyte livet. Han så meldingen 17.16, når den 17.24. Og han har enda ikke svart. Jeg er så vanskelig å takle, jeg orker ikke dette. Liker du å runke andre gutter? Jeg spurte om han ignorerte meg. Han driver og skriver. Trenger jo ikke å overanalysere det heller da. Det er bare å si bra, jeg takler det bra for faen. Han skriver, det er ikke lett å svare på. Det er jo vanskelig for meg å vite hva som er på grunn av ADHD og hva som er deg, uavhengig av ADHD-en. Sånn hvordan jeg takler det i den forstand, om det plager meg, eller så tenker jeg veldig sjelden på det. Er det ikke noe jeg ser på et som problem eller en utfordring? Men basert på det du har fortalt, for eksempel at du kan reagere veldig raskt, sterkt på ting, så prøver jeg bare å tenke at du reagerer annerledes på ting, og at jeg bare må ta det litt piano. Men i noen situasjoner så føler jeg meg litt hjelpesløs. Kanskje i de situasjonene du blir sånn megastresset over ting, jeg tenker at det er enkelt å løse. Det er vel det eneste. He's an adult. He's a grown-up person. Og det er veldig deilig. Veldig deilig å være i et forhold med en person som er voksen. Så ja, sånn er det å takle meg og at jeg har adult. Men vi har jobbet masse sammen når det kommer til det, og vi er veldig, veldig flinke til å snakke ut om ting, og det gjør meg veldig glad. Men det var videoen, dere. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Snakkes vi i neste video. Gjerne kom med forslag til videoideer i kommentarfeltet. Snakkes vi i neste video. Ha det!